Jeg har med bakgrunn primært fra farmasøytisk industri, fra legemiddelindustrien, hvor jeg har jobbet som leder i 20 år, som leder i legemiddelindustrien. Og de siste 10 årene så har jeg jobbet som organisasjonskonsulent, både med lederutvikling, med strategiutvikling, og kanskje primært som ledercoach. Og det er jo mange, men jeg liker å oppsummere det i 2 hovedbolker. For det første så er det dette med at man er tydelig med tanke på krav, forventninger til sine medarbeidere. Så er jeg flink til å kommunisere det helt fra hva er det organisasjonen står for, hva er det organisasjonen vil, hvor er vi på vei hen, hvorfor er vi her. Og den andre, den henger jo nøye sammen med dette, men det handler jo faktisk om å inspirere og anerkjenne sine medarbeidere, være god på å gi feedback, både positiv feedback, men også faktisk tørre å gi konstruktiv kritikk, da, for å kalle det det. Tørre å ta tak i og si at, vet du hva, dette her er ikke bra nok, dette kan du gjøre bedre. Helt spesielt for norske ledere, kanskje det som er veldig spesielt for norsk, og kanskje også skandinavisk, men jeg tror kanskje spesielt i Norge, det er dette her med at vi har ikke så veldig synlig hierarki. Man sitter ved samme bord som topplederen og spiser lunsj, og selv om du jobber i en veldig lav stilling, kanskje du er lenge til og med, så sitter du side ved side ved toppsjefen og spiser lunsj og snakker om dagligdagse ting. Jeg gjorde faktisk en studie blant 300 ledere i olje- og gassindustrien i Norge. Og der kom det frem et veldig tydelig mønster. Og det handler blant annet om det jeg nevnte her innledningsvis, dette med tydelighet. Det å tørre å stille krav til sine medarbeidere, det å være klar på at i denne jobben så forventer jeg at du leverer sånn og sånn. Det er ikke norske ledere så særlig gode på. Og det andre, det er dette her med å tørre å ta tak i det som ikke fungerer så bra. Man går gjerne litt rundt grøten, uten å komme til kjernen av det som er viktig for å få en organisasjon som presterer godt. Det er veldig flatt, selv om det på organisasjonskartet kan se ut som en pyramide, så er det veldig flatt på den måten at man sier det man mener ofte til hvem som helst. Man har respekt for at en leder har en autoritet i form av sin posisjon, men man er ikke redd for å snakke med dem. Man tar bare opp det man synes er viktig. Man tar det jo gjerne med sin nærmeste leder, men man ser på hverandre som gode kolleger i stedet for kanskje sjef og medarbeider